Strikemaster 24V. Et elektrisk bor, veldig sterkt og lett bor for å ha med seg på isfiske. Borret lagd for det vi driver med. Så det tohåndsbetjening. Dødmannsknapp, så du ikke får satt i gang borret. Vi har forover, vi har revers. Så at hvis du fisker et istelt, så kan du, i stedet for å få fylt i teltet med is, kan du kjøre isen under. Så 24 volt, 4 ampers batteri. Laderen som med, lader på 2 ampere, sånn at du vil lade batteri hjemme på cirka 2 timer. Vi har lagt den i 2 konfigurasjoner i dag. En 150 mm og en 200 mm. 150 mm vil gi deg ca. 65 hull på 40 cm is. 200 mm gir deg kanskje 50 hull på 40 cm is. Utvekslingen på motoren på 50-1 gjør at dette er gørsterkt og det varer lenge. Det som er litt unikt med borret her, at vi har en sånn, vi kaller det magnetisk snapcap, altså det et magnetfeste, en plastikkfeste for skjæret. Det gjør at skjæret til enhver til være sikkert. Du har det på, trekker beina ned og drar opp borret. Du fri, da kan du begynne å borre. Yep. Det vi også har muligheten til på Strikemaster er at vi har nå tilgjengelig forlengere. Da kan du forlenge borret ditt, sånn som vi her nå, langt nord. Så vil isen bli veldig tjukk utover sesongen. Da kan du forlenge det, og det følger også med en ekstra spiraldel for å løfte isen på tjukkere is. Så hvis du skal ut og fiske, så vil jeg absolutt anbefale å ta med deg sånt bord. Veier kanskje 6 kilo, fullt komplett, lett å ha med seg.